Stavanger, the most beautiful city in Norge. Ja, det er regn og nok så mye vind i Stavanger i dag. Noen solklett innimellom blir det også. I morgen får Stavanger en dag som virkelig minner om sommer. Så den bør alle forberede seg til å nyte, for det blir jo bare den ene fine dagen. I morgen blir det helt nydelig i Stavanger. Og som dere ser, så er det relativt kjølig i Spania i forhold til hva det var for bare noen få dager siden. Ha en riktig, riktig god morgendag i Stavanger. Den blir nydelig der. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap, folk. Nå begynner det stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå er det sånn at de jobber under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk. If you don't have any art, you're pretty much lost. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke deg i